hysteriska tillstånder bland fansen. Krebs och Dennis. Ka är Lordas kos Norges största YouTube-stjärna. Tack på image mitt! Och varför låg inte du av vitsen min? Jag prövde att få det fram. Jag prövde att få fram? Du kunde ju bara smilt, herregud! Och du, Dennis, rediger! Vi har inte tid med detta! Rydd! Fyll på Noa, Sondra! Jag vet inte vad vi betalar dig för en gång. Herregud, förbannat klistermärke! Jävla månedrit! Gleder meg så sykt til de pengene kommer inn. Hvilke penger? Den millionen som vi samlet inn. Preben? Du er klar over at de pengene var til veldedighet. Vi samlet inn de pengene til kreftforeningen. De gikk ikke til oss. Hæ? Og bestill alt. Hjorten, damene, hoppeslottet. Få det vekk! Jeg skjønner ikke hva han gjør her. Den største tabben i mitt liv. Jeg var helt sikker på at den millionen skulle gå til oss. Vi er Prebz & Dennis. Vi er verdens største YouTube-kanal i Norge. Vi som setter det kulturhistoriske preget på Norge her. Vi er en av hjørnesteinene i Norge. Vi er den femte hjørnesteinen. Mye av grunnen til det er selvfølgelig samholdet, sant? Barndomskompisene som startet fra ingenting. Meg, Sondre, Ruben. Og Dennis. Minus Dennis da. Det er egentlig ingen som liker han. Jeg skjønner egentlig ikke hvorfor han med i det hele tatt. Han forbannet idiot! Det det han er. Jeg sitter her, Preben. Og vi har bare kjent deg et par år, du er klar over det. Samhold!